siste seg, for nå det vel karantene med neste gule kort, det ikke det? Jo. Det vel på fjerde og sjette. Ja. Det så nydelig. Det så nydelig det Didrik Fredriksen gjør der. Det så kontrollert. Og det jo klart at dette jo... Her det nye rom for Bærum. Kan sette I gang en skikkelig kontering. Ha med seg masse folk. Finner en medspiller der også. Alene med keeper setter han faktisk ballen rett I mål. Det meget solid av Bærum angriper. Tom Pedersen, men den Åsane først på. Og det et klart frispark. Kjører en tunnel. Og en til. Og han skyter. Inn. Det sant så att det var så skulle det ha så att det på sig Vegard Bråten. Vi stoppar av Slemdal går över henne. Det mycket mer långt på det där ändå. Det gott att ta med där. Hagos og Kalaku, men der Karuchai. Ta med seg ballen. Blir løpt opp. Fredriksen inn på Lakken, og ikke på folk. Juland, kort langs venstresiden. Klarer med litt min. Fredriksen danser, sier nei, eller plass på skjuten, nei. Men Uda. Eller oppgjør vi nødt for presse. Det I hvert fall lenge igjen oppe I Finnmarkshallen. På høyre midtstopper og på høyre back som egentlig ikke hører hjemme I de posisjonene. Konsum. Så da. Nei, tør ikke skudde der Løkberg. Hadde kanskje blitt blokkert, tenker han. Så Lorentzen som går på løp fremover. Dette tungt for FK-sen, ja. Nå så plutselig er oddsen vi snakket om tidligere, så veldig dumt. I stedet for til en oransje trøye. Og en tunnel. Men også en pokal. Ikke sist.
Brinsen. Spence. Får kaste der alt da. Der Kyle Spence. Mygaard på seg. Runde der. Listen. Stikker til... Man legger inn før kampen over. Der kommer innlegget. Og klareringen til Målklev. Kan de komme i kontra da? På seg. Magnus Brun. Vi har testet ballen her, Billy. Nå det litt plass foran seg. Rore header nå. Nei. Ja, vi har holdt her. Uland får tatt. Farlig skudd bare. Så han må heller ikke lukke å forsvare seg. Så han har hatt fem... Fripelt, og så kommer innlegget mot Ulaku. Så kan det komme et skudd, og det skuddet er bra! Og så er det en... Men nå er det store åpninger i Bærum-forsvaret. Lorentzen som forsøker å finne Udal nok en gang. Det samme kan vi ikke si om også at hvis det skulle bytte imot, så har de både gjort Joachim Hammersland og Kristoffer Stava og Kasper Nissen. Kan... Fredriksen! Kom her, jeg er ikke en på Latin. Posen. Han ute resten av sesongen, dessverre. Han var meget god for Åsane før han ble... Veldig ballbesittende Åsane. Det er en... Her i midtstoppen trekker han seg 2,5-3 meter tilbake det innlegget går. Så kan ta fart og hoppe opp og styre ballen i stedet for at man rygger bakover så det beveger. Langt mot Elfbutangen kan dette være muligheten for Bærum. Hansen på nytt, ja. Finner ballen. Meget god jobb av Åsanes midtstopper. Så ballen i bakrom og Uda. Bare store rom for Ueland ute til venstre. Passningen for last. For å ta det spørsmålet du stilte meg før Henrik Jonsgaard gikk over ende. Det er en stund siden du stilte det spørsmålet. Jeg har ikke svart på den da, men... Ja, Åsane får hull på bilen da, før bilen. Og så er han til Ueland. Mer erfaring og kvalitet, så... Og det ser vi jo på tabellen også. Han hadde en fri bane på sin høyre side. Hadde muligheten til å slå motsatt på Kyle Spence. Valgte å vende opp med venstre. Passning hos Mås, og tilbake hos gjestene som prøver å sette fart. Amal i Kristiansund. Amal Pellegrino som